Han gjør det fortsatt veldig bra. 2-prosenteren til Gunnar Austevoll tar imot 3 bare Mattis. Om da ikke Hop bare sitter og kontrollerer. 4 Jonsrud Bulle, han er med. 2 Erbre Oda, hun er fast og følger godt. 8 Birkeland Sjur, han gjør det bra, men ser ikke ut til å skulle få med seiersutfall å gjøre. 3 bare Mattis, han har vel kontroll på 1 Ornes Nils. Kikker alle veier, Hop virker å ha kontrollen. 3 bare Mattis, jakter karriereseier nummer 6 i den 12. starten. Her kommer 4 Jonsrud Bulle. 4 Jonsrud Bulle i angrep ut mot oppløp. Hop kikker utover, kikker inn over 1 Ornes Nils, gjør det bra. 3 bare Mattis, kobler grepet. 4 Jonsrud Bulle trekker seg, 2 Arvid Oda kommer ut en par spor, men det er bare Mattis som er bare best. Vinner fullt av 2 Arvid Oda, 1 Ornes Nils.